Da var jeg kommet opp igjen på Storåsfjellet i dag òg. I dag blåser det litt mindre, men det kommer antagelig litt snø nå òg, ser jeg. Nå ser vi inn i Nipa og Bleia. Ser da tjukken at det er litt der inne. Det ligger fortsatt altså henger Nipa her framme. Jeg tror vi markenger Nipa den nede til venstre nå framfor Eitronipa der. Og det ligger Nipa Holten, eller Høge Holten, alt det du kan kalle den der. Framfor Forsdalshenger Nipa her nå. Og der ligger Søndre Nordre Kringla. Ser inn mot Strand og Setnes der inne nå, midt i bildet. Nei, det gjør vi ikke. Det var bare tull. Men nå ser vi iallfall hele Bergen og fløyen midt i bildet. Så vi gikk den på driveknoten her. Så vi har gått rundt høyre i Rivedal. Hele Bergen ut igjen. Så var det mot sør. Her ser vi lihesten bak. Helt baki der. Og så da hittet mot Stølfjellet og Vardeheia igjen. Vi ser vel akkurat så vidt vi ser akkurat bort i dokka. Jeg tenker helt feil. Nei, det må være dokka. Jeg ser det oppe på toppen der. Her er vi igjen i porten. Port av fjellet. Den ligger rett her framfor. Ovalet her. Og så er det vest mot Stongfjorden igjen. Så Blåfjellet ligger her framme. Og så ligger Toreheia bak der. Der det er litt snø. Og så hit igjen i porten her. Det heter Portafjellet her, så jeg kaller det sør og nord. Hit igjen i her, der er på nordsiden. Og så er det da bort igjen mot Førdefjordsiden. Og Skjelvia, Mostein, ser vi der. Ja. Og så blir det da bort igjen i Leknesvatnet. Høge heia der inne, så vi gikk så mye på her nå i høst. Ja, nå har vi kommet rundt. Jep, der var en snur herifra. Det var litt mer værende her i dag enn det var i går, for da gikk det jo ikke annet da nok. Det var bare et voldsomt rennefolk, kaldt som bare dusene. Ja, nei, men da får de ha en fin uke alle sammen, og takk for meg. Hei.